Det lukter granbar og Grandis, far er som vanlig planlagt for sent, du er for blakk til å handle. Har ikke vasket gulvet eller bært noe ved, men far har vært på senteret og stjert et juletre. Uten TV-lisens, ingen Disney på TV. Så han setter seg ned med en whisky i neven og mumler vi får høre på radio i stedet. Og på P1 leser i juleevangeliet. Det skjedde i de dager at det gikk ut en befaling fra keiser Augustus. En skikkelig harding, han hadde kustus, og plutselig fant han ut at hele verden skulle Skrives i manntall. Josef Dro fra Nazaret i Galilea til Betlehem, en by som ligger i Judea. Han tok med seg kona, en høygravid. Maria De rei på et esel som var vanlig på den tida. Maria Var nervøs og tenkte her blir det trangt, fordi byen den var full av folk som hadde reist langt. Hun kikket bort på Josef og sa, hva skal vi gjøre? Han svarte, Vi får stikke bort til herberg og spørre. det lukter granbar og Grandis, far er som vanlig planlagt for sent, du er for blakk til å handle. Har ikke vasket gulvet eller bært noe ved, men far har vært på senteret og stjert et juletre. Uten TV-lisens, ingen Disney på TV. Så han setter seg ned med en whisky i neven og mumler vi får høre på radio i stedet. Og på P1 leser i juleevangeliet. De kom fram til herberget, men før de fikk spurt om det var plass, svarte eieren at her er det hulk! Og ingenting hjalp, hverken gråt eller hulk. Men Josef bare smarting, så han kom på noe lurt. Vi passerte en stall i stad, dit kan vi dra. Det blir kaldt i natt, og han varmer jo bra. De gjorde som han sa, og Josef han støttet Maria bort i stallen hvor hun fødte sin første fødte. De svepte knøtte, la ham i en krybbe, mens gjeterne på jordet plutselig følte seg utrygge. Hvor kom engelen fra? Mens det lyste Herrens herlighet, og engelen sa, Frykt ikke gjetere, jeg kommer med bud. Det er good news for faen, det kommer fra Gud. Det er født dere en frelser, og Herren er han. Messias? Ja, det stemmer, og Jesus er hans navn. Og så ble det juleåret. det lukter granbar og Grandis, far er som vanlig planlagt for sent, du er for blakk til å handle. Har ikke vasket gulvet eller bært noe ved, men far har vært på senteret og stjert et juletre. Uten TV-lisens, ingen Disney på TV. Så han setter seg ned med en whisky i neven og mumler vi får høre på radio i stedet. Og på P1 leser i juleevangeliet. Granbar og Grandis, far er som vanlig planlagt for sent, du er for blakk til å handle. Har ikke vasket gulvet eller bært noe ved, men far har vært på senteret og stjert et juletre. Uten TV-lisens, ingen Disney på TV. Så han setter seg ned med